Hei, da er vi på økofysiologilabben på NTNU Institutt for biologi. Og her sitter Lasse Topstad og leter etter bjørndyr. Lasse, finner du noe? Ja da, hva fant jeg der? Hva finner du i gruppa? Ja? Hva skal de her brukes til da? De skal brukes til forsøk, hvor vi først skal tørke dem for å få dem inn i sin dvale. Og så skal vi utsette dem for minus 80 grader, og utsette dem for gammastråling, for å se hvordan overlevelsen er. Ok, hva finner dere mange, eller? Ja, vi begynner å nærme oss 40, men vi skal gjerne ha litt flere, så det tar sin tid. Det er bra. Du får lete videre. Jo, takk. Det skal jeg gjøre. Se om vi finner litt flere. Det er noe smått det her. Ja, det er veldig små. Det er derfor vi må bruke lupa. Jeg bruker den jo på maks styrke.